Hjertelig velkommen til en ny video på kanalen dere. I dag så skal jeg smaksteste, eller teste ut, eller sjekke ut, eller åpne, eller hva vi kaller det, en mystery box med halloween-godteri. Nei, ikke noe halloween-godteri, men valentines-godteri. Det er kanskje litt for sent å bestille denne boksen hvis du ønsker å overraske kjæresten din eller lignende, men jeg tenker samtidig, heller gave litt senere enn ikke noe. Uansett, la oss bare starte. Hvis du liker mystery box-videoer, smakstester eller lignende, ta gjerne og like denne videoen, da det betyr veldig mye. Er du ny og følger deg også, ta gjerne og abonner på kanalen. Da det også betyr veldig mye. Sist, når jeg bestilte julegodteri-boks, som var mystery box, så ble jeg veldig fornøyd. Det store spørsmålet er om jeg blir det med valentines-godteri, da. La oss bare starte, og det er selvfølgelig en kvittering oppi her. Så hvis dere har lyst til å prøve å kjøpe den her, så kan dere bruke 20 candy. Hvis du heller har lyst til å få gratis levering, så kan du bruke den koden her, da. Frakt99, så får du gratis levering. Du kan ikke kombinere kodene. De får du alltid med når du bestiller. Jeg har egentlig aldri vist dem frem, jeg vet ikke hvorfor, men du får det alltid med, og kodene er alltid det samme. La oss bare plukke uten å se for mye. Jeg liker når det er en sånn overraskelse. Så da plukker vi den her. Oi, det er altså Reese's. Det liker jo jeg, så det passer meg perfekt opp. Samme størrelse som du fikk i den julekalenderen. Men det er med rosa papir. Nei, men den er jo rosa, ja. Det er det at det er rosa også. Hvit sjokolade som er rosa. Nei, men det er jo stas. Det lukter som hvit sjokolade. La oss smake. Eneste forskjellen var at sjokoladen er farget. Det er altså hvit sjokolade. Reese's. Nydelig. Ternekast 6. Reese's er en 6'er. Kommer alltid til å være. Jeg gidder ikke å åpne de her under da, for da er det mest sannsynlig samme opplegg. Bare rosa. Eller lille farge. Spot on. Da regner jeg med at det her telles som for eksempel 6 gjenstander siden det er samlet sammen i en pose. Så det kan være at jeg får 6 mindre gjenstander, altså 24 ting til, som kan være både positivt og negativt. Jeg liker egentlig å ha 30 forskjellige deler, men jeg skjønner at når du først skal kjøpe en mystery bag eller en boks som koster såpass billig med 30 godiser, så kan du liksom ikke ta 30 forskjellige da. Jeg forstår det. Ok. Oi. Ok. Eller kanskje jeg tar feil, kanskje det er mye mer enn 30 gjenstander, for sjekk her da. Her har vi jo en god, solid gjeng med masse sjokolade. Dette er jo 12, 14, 16, 18, 20, 21 sånne melkegeier. Vi er langt over til en ting da. Det er fra Reese's. Ok, ok. Reese's favorittgodis. Dette starter jo lovende. Oi. Karamellfyll? Nei, det er peanøttfyll, men det smakte veldig karamell med en gang. Men det er vanlig Reese's, bare hjerteform. Hva tror dere det blir da? Jo, det blir jo selvfølgelig en ternekast 6. Men det er samtidig så føler jeg at kanskje den har en annen smak enn den der hjerten her. Jeg er litt usikker, men den får ganske til en 6'er. Da har jeg masse godis å gi bort til kjæresten på valentines. Eller morsdagen, for det kommer snart. Jeg regner med at dette er helt lik smak, så jeg smaker ikke på dem. Bare at den fargen er gul i stedet for. Dette overrasket meg jo sykt positivt. Vi går videre. En sånn her. Twisters. Twistles. Strawberry. Jeg tror jeg smakte den her før. Jeg mener jeg har fått den i en av de mystery bagene her før. Eller mystery. Hvorfor sier jeg bag? Det er jo boks. Jordbær. Fargen matcher jo. Men jeg synes det var litt lite smak i den. Jeg savnet litt mer sånn der... Oi. Sorry. Stol holdt opp sin. Smaken som kommer med en gang. Dette minnte meg egentlig bare som å tygge opp på noen sånne gummigreier. Skuffende. Skulle ha mer jordbærsmak, absolutt. Så den får en terningkast 2, faktisk. God konsistens. Elsker den type godteri. I hvert fall hvis det er smak. Alt for litt smak. Ok. Hey! Hva er det her for noe? Er det tyggjøs? Ah, oi, er det liksom low-hards, kanskje? Det ser litt sånn ut. Typ konsistensmessig så ser det ut som low-hards. Mm, oi. Oi, den blå var kjempegod. Litt sånn der sur. Sorry, la meg smake på den røde. Det er så hug me på den røde, altså. Jeg synes det er så touch me, ja. Nå begynner jeg å fantasere for å si det slik. Mm, forskjellige smaker. Blå var definitivt bedre enn rød. Om det var jo blåbær eller hva det var. Men det var litt sånn småsterker, sånn sure bakgrunn. Og så står det kiss me på grønn. Jeg vet ikke om dere ser det, og lyset er sikkert litt stert. Eple. Åh, veldig gode. Jeg skal ærlig innrømme at sånn type godteri som low-hards og lignende har egentlig aldri vært noe for meg. Jeg kan spise det hvis jeg får det, sånn som når jeg fikk det julesokk for 100 år siden. Den gangen jeg fikk julesokk, så spiste jeg det. Den blå vil definitivt være den beste, så jeg vil gi den en ternekast. Hadde det bare vært blå, så hadde den fått en ternekast 4. Men siden de andre fargene er oppe der, så får den en 3'er. Jeg synes ikke de var så sykt gode. Så hvis du liker low-hards, så tror jeg dette hadde vært noe for deg. Vi går videre og får en... What? Cotton candy. Hva heter det? Sukkerspinn. Rainbow. Den er new også, står det. Jeg vet ikke, ass, men jeg har alltid elsket sukkerspinn, selv om jeg bare vet at det er masse sukker. Altså, jeg er den type person som kunne dratt på Tivoli med
tantebarna mine og så kjøpt meg sukkerspinn selv, liksom. For jeg synes det er digg. Sjekk, da. Det ser egentlig ut som en sånn type slim som var veldig populært i gamle dager. Eller det er jo ikke gamle dager, det er jo faktisk bare et par år siden. Litt forskjellige farger. Grønn. Ikke noen spesiell smak, egentlig. Oransje, da. Jeg tror det er lik smak. Jeg tror det er bare fargen som er annerledes. La oss prøve rosa. Nei. Ok. Det er forskjellig smak, men jeg synes grønn og oransje var veldig like. Rosa var sånn typisk rosa som du får. Litt søtere, egentlig. Smaker litt jordbær der. Vi skal ha den jordbærsmaken som faktisk kommer frem der, i den her. Men det her var digg. Sukkerspinn. Alltid minner. Det skal få en ternekast 5. Absolutt. Vi mangler blå oppi her. Oi! Det bare kjente det veide tonn. Det her er Jolly Rancher. Jelly Hearts. Ai, ai, ai. Også så mye, da. Er det sånn type gelé-godteri, kanskje? Oi, ja! Det er jo jelly beans, jo. Jelly beans, bare hjertet. Den der hang sammen, det er egentlig bare et hjerte. Kult. Jelly beans er ikke jeg noe superfan av. Litt annerledes konsistens også. Dette må jo ha vært, ikke bringebær, ikke jordbær, men hva heter det da? Kirsebær. Det må jo ha vært kirsebær, det kan ikke ha vært noe annet enn den jeg tygget på. Nå, det er jo bildet kirsebær der. Jeg likte smaken, selv om jeg ikke er så fan av konsistensen. Hadde det vært litt sånn gummiaktig, kanskje litt sånn som bjørnene, de små bjørnene eller lignende, så hadde det faktisk fått en femmer av meg, men det skal få en firer. Det var faktisk ganske ding. Så hvis dere liker jelly bean konsistens, kanskje litt bedre enn den vanlige. Perfekt. Oi, vi fikk enda mer Reese's, jo. Gud! Oi, hva er det her? Oi, shit! Det var tidenes Reese-bombe. Så mye det var oppi her. Hjelp! Ok. Reese's! Ja, vet du hva, jeg klarer ikke å åpne opp den her. Dette ble jo oppriktig satt ut. 16 av de her også. Veldig mye smågodteri og veldig mye Reese's. Dette er altså Reese's Peanut Butter i en type rosa krem, står det. Og sjekk det hjertet her da. Jeg hadde oppriktig blitt imponert hvis kjæresten min hadde kommet til meg og bare «Se hva jeg kjøpte deg!» Med sånne hjerter som det er, altså. Det er faktisk bare sånn peanut butter innvendig. Tror det er vanlig sjokolade rundt. Jeg må bare legge det fra meg, for jeg merker at det blir litt mye når jeg blir litt kvalm. Gjett karakteren! 6 av 6. Har noen av dere noen gang smakt noe av det som er her, kommenter gjerne ned i kommentarfeltet forresten. Vi er ikke ferdige, men jeg må bare spørre dere. Eventuelt, hva ville du hatt fra den boksen som du har sett i videoen, eller kommer til å se? Ned i kommentarfeltet med det og dere. Ok, vi kjører på videre. What? For en pose! Dette må jo være den beste mystery boxen jeg faktisk har kjøpt hittil. Og jeg har kjøpt en del nå. Det her er Hershey's. En hel pose med slike Hershey's-hjerter. Det er jo ganske kjent sjokolade det også. Og det er dritmange hjerter her også. Damn! Det er ren hvit sjokolade med noen sånne rosa biter innvendig. Så jeg er litt spent på den, for dere vet at jeg ikke er så veldig glad i vanlig hvit sjokolade. Hva er egentlig det inni? Det er cookies! Det er kjeks innvendig, ja. Ok, det er sånn typisk hvit sjokolade jeg ikke er noen fan av. Men kjeksen innvendig gjorde det faktisk litt bedre. Jeg vet at mamma er veldig glad i sjokolade igjen. Men jeg gir den her en ternekast. Men skal han få en treer. Jeg kunne spist det. Hadde jeg vært sånn kjempesøtsugen i kapen og annet, så hadde jeg definitivt spist det. Igjen, sykt mange. Herregud, det her er jo nok til å gi bort til folk for å si det slik. Vi kjører på. Oi, hæ? Nei, så gøy. Pop Rocks. Står det her at det blir faktisk en tyggis. Du ser liksom at det er tyggis og Pop Rocks i den. Åh, herregud. Den var søt, altså. Protein, 0 gram. Det blir en tyggis med en gang. Men det er garantert på grunn av de hvite bitene dine her. I barndommen så digget jeg Pop Rocks, og syntes det var sinnssykt kult, og gikk rundt og åpnet kjeften til alle som var i nærheten og spiste det. Men det er ikke helt min greie nå lenger. Jeg skal fortsatt gi den en ternekast 3. Vet du hva? Nei, den skal faktisk få en ternekast 4. For jeg foretrekker heller en tyggis enn kjærlighet nedi. Så ternekast 4 på grunn av tyggis. Selv om ikke jeg er noen sånn kjempefan av det. Ok, jeg ser faktisk at det er mer ting opp der, så la oss kjøre på. Enda mer! Reese's! Vi kjører enda mer! What the fuck? Hva skjer med alle Reese's'en der? Jeg har sånn til. Den Twix-twist-lull-lull. Jeg skal ikke ha det, så det legger jeg vekk fra meg. Jeg smakte på den andre. Og vi kjører på med Cherry Head. Tyggis? Nei, jeg tror bare det er hard candy. Oi, åja. Du skal sikkert sutte på dem. Jeg tygger noen stykker, jeg. Det er droppslignende greier. Som var sinnssykt sur inni. Smaken er jo veldig god. Men gud, det sur den var. Altså, jeg synes sånn cherry egentlig er veldig godt, altså. Men jeg er ikke så veldig fan av sånn sukkertøy og lignende. Så jeg skal gi den en ternekast 3. Smaken er god. Sukkertøy er jeg ikke så fan av. Nok en gang sur. Og next her nå. Ja.
en shitload med Twister igjen. Så det legger vi bare fra oss. Herregud. Nok en gang! Reese's! I alle dager. Dette er hvit hjerte, to king size hearts. Vi smaker på en. Vi har jo smakt Reese's et par ganger nå, for å si det slik. Oi! Sjekk de hjertene her, de er jo dritstore. Ja, samme konsistens som de rosa hjertene. Vi legger den tilbake, så tar vi den senere. Jeg orker ikke den nå. Terninga 6 på den, altså. Reese's er så... Jeg synes jeg ser noe til sidesynet mitt her nå. Nei! Herregud! Shit, var det alt? Nei, det var ikke ferdig engang! Next er Nowhere Later Cherry. Ok, så den pakka er basically såret godteri som så å si smaker cherry, og shitload med Reese's, ass. Sykt mye. Det er mye for penger, for å si det slik. Ok, Nowhere Later. Det er sånn, er det sånn hard, sånn typisk sånn halvveis hard godis? Jeg liker det veldig godt hvis det er de der... Ja, jeg tror... Ja, det er de, ja. Ja, det er sånn klissete greier. Kanskje litt lite smak. Jeg elsker konsistensen. Så står det forresten at det er long lasting pieces. Så jeg tipper at det kan tygge og tygge og tygge og aldri bli ferdig. Men jeg må si det var lite smak. Ternekast 4. God, lite smak. Og jeg elsker konsistensen. Det går til siste som jeg så vi hadde på her. Og det er Hershey Strawberry and Cream. Du ser det er noen biter i den. La oss bare ta en bit. Veldig hvit sjokolade, men veldig, veldig mye jordbærsmak. Så hvis du er veldig glad i jordbær, kjør ass. Men jeg er ikke så veldig glad i jordbær-sjokolade. Og heller ikke hvit. Så jeg skal få en treer. Den var ikke sånn kjempevond. Den var ikke sånn kjempegod heller. Men veldig overraskende mye smak, med tanke på at jeg gjør jordbær. Ok, det var det siste som var i pakka. Hva skal jeg si? Altså, det her må jo faktisk være en av de beste mystery pack godteriene jeg har kjøpt. Med tanke på hvor mye ting det er her som jeg liker veldig godt. Som jeg liksom synes er dritig. Og vi fikk jo 1, 2, 3... 4-5 pakker små cupcakes, og det er 6 stykker i hver pakke, så du kan jo gange 6 med 5. Ikke spør meg hva det blir, for matten kan jeg ikke. Ja, nei, men alt var topp i topp, altså jeg synes pakka her var dritbra. Så jeg er veldig fornøyd med den. Veldig mye likt av Reese's, så hvis du er en av de som ikke liker det, så kan det være at du hadde vært sånn, å nei, for en kjedelig pakke, men jeg elsker det jo. Så jeg synes det var topp, top notch. Så jeg vil bare si tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen her, og så snakkes vi snart igjen dere, hvis dere skulle ønske det. Ha det godt! And now I know my heart is a ghost.